President. Dette en viktig sak. Og slik sett så vil jeg gjerne få gi honnør til forslagsstillerne som tar denne saken opp. Forslagsstillerne tar særlig opp 4 forhold i selve modellen som vi anvender som bør endres. Og flertallet enig i at dette viktige påpekninger som bør ses nærmere på og vurderes endret. Men at kanskje dette ikke en sak som vi her bør debattere i Stortinget i all sin detaljgrad, men vurderes i en bredere sammenheng. Jeg viser da også til brev fra statsråden om den gjennomgangen av kost-nytte-modellen som nå pågår, og synes det naturlig at dette også vurderes i en slik sammenheng, og forutsetter faktisk at det vil bli gjort. For egen del så har jeg lyst til å legge til at jeg synes det positivt at statsråden tar opp denne saken også på eget initiativ, for etter min mening så jo egentlig ikke dette partipolitikk i og for seg. Dette og skal bli en del av vårt felles beslutningsgrunnlag. Ved flere anledninger så har Stortinget debattert vår kost-nytte-modell, som litt særnorsk. Tidvis gjort endringer også, og da til det positive. Mest typisk, og kanskje nærmest som en karikatur, jo den endringen man foretok når man endret kalkulasjonsrenten på norsk side, fordi at Svinesundsbroa bare var lønnsom fra svensk side. Men også andre forhold i vår modell gjør den lite egnet til å vurdere den fulle samfunnsøkonomiske nytte. I NTP og våre årlige budsjetter henvises det til samlet kost-nytte i de foreslåtte prosjekter, og dette gir etter min mening et feilaktig bilde av samfunnsnytten til prosjektene. Transportnytte ikke samfunnsnytte. Transportnytte måler prosjektets egen nytte ut fra klart definerte og kvantifiserbare variabler som tid, ulykkeskostnad, anleggskostnad osv. Det interessante jo imidlertid samfunnets nytte av prosjektene, og den måler vi altså ikke i Norge. La meg bruke en illustrasjon her fra byen, Bjørvika-tunnelen, som altså Norges dårligste prosjekt, målt etter nytte-kost-modellen vi bruker. Vi har nå snakket om det beste i forrige sak, men Bjørvika-tunnelen altså det dårligste. Men selvfølgelig for samfunnet og for byen Oslo så det en enorm nytte av det prosjektet. Men slik modellen utformet, så går ikke det fram av resultatet. Og det selvfølgelig fordi at tidsaspektet i modellen tillegger svært stor betydning. Og det viktig nok, men det også en del andre ting som bør vurderes. Og da har jeg lyst til å henvise til det som ligger som noe av vårt grunnlag for å behandle denne saken, nemlig den dansk-tyske forbindelsen over Femer-belt mellom Danmark og Tyskland. Her anvendes og måles dynamiske og strategiske effekter av investeringer i tillegg til ordinær kost-nytte. Og man avdekker da nytte og effekter for næringsliv, næringslivsklynger, handelsvirksomhet, turisme, arbeidsmarked og selvsagt bosettingseffekter. I tillegg har man også gjennomført en studie som vurderer de regionale effektene av nettopp disse nærings- og bosettingspåvirkningene. Og det gjør man da i en egen rapport. I den store høyhastighetsutredningen som ble lagt fram for noen år siden av det tyske konsulentselskapet, så fikk vi også stifte bekjentskap med andre modeller i Norge. Og det synes i alle fall undertegnede var svært positivt og lærerikt. Og synes derfor at vi bør ta
ta lærdom av dette og ta det med oss i vårt arbeid videre. Det det komiteen ber om, og derfor setter vi fram et flertallsforslag om at regjeringen kommer tilbake til Stortinget med en sak om dette.